Hallo alle sammen, og velkommen tilbake så til en ny episode her på Thor og Kevin sin naboserie. Og du slo huet tvers gjennom glasset mitt inn før døm med det! Hei! Hallo! Da? Hallo! Hallo, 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 hallo! Ta huet ditt ut av glasset mitt inn, utgurt og sviskdass, ja! Hva skjer? Hvor barten din? Jeg barter den av. Du barter den av? Jeg avbarter den. Aha, ja. Ja, ja, kan du drive og snik? Trodde du at jeg var på dass og at du skulle se? Du har skiftet klær også, du da? Ja. Klart jeg gjorde det. Skulle du prøve å spionere på meg på dass? Ja, det var planen. Fy for da. Skulle ta noen bilder og legge det ut, tenkte jeg. Du, ikke noe fekkheiter på min bekostning her. Men ja, nå tenker de ikke han sikkert. Det så litt annerledes ut her enn sist. Ja, nå har ordnet opp i det der som jeg pratet til Rikan om, at det kom til å bli en liten sånn reset. Den har kommet. Så nå er vi endelig i rett måte. Så nå er vi på april. Så da er vi i rett drag for å kunne få rett start til året. Men planen min i dag, alle hukser jo hva jeg sa. Jeg tror dette er kjent på å vokse opp i da til neste gang. Hehe. Ja. Yoga vokst dette. Det har vokst mye også, jeg. Åh, det vekst like mye som håret på huet til Kevin. Det måtte gjøre din vei, dette er skallapir. Du er skallapir, du skvala. Jeg viste deg steder det vokser hår, jeg tror jeg. Du er skvala, ræp. Nei, æsj, nei. Ja, jeg har fått litt ting og tang i dag, ja. Ja, den blomsten der. Nei, nei, nei. Ikke dritt i blomsten min, jeg sparker det i hodet. Jeg har fått plenklipper. Den kan jeg se. Står rett flett, Thor. Kan jeg gjøre sånn her, tror du da? Tror du det går? Skal vi se her hvis jeg gjør sånn. Og så gjør jeg... Boom! Skal jeg se inn i hølet. Nei, det skulle ikke sånn. Du, det er på vei igjen for dem, den der. Koko! Så det er ingen der, jo! Nei, jeg er tomt inne der, da. Ja. Og så har jeg fått litt grasutstyr, rumballe, press og styr. Har du det? Ja. Og så... Look who's back! Oh nei, skrangler på. It's my Renault! Renault-luten din. Ha, døra baki der! Nei, jeg skal se inn i hølet. Ta hatdøra, så setter du inn, så kan du få haka meg med nei, og så skal du få se på nye tingene mine. HAK! Garage-porten bak meg! Jeg gikk jo! Skal jeg kjøre ut? Nei, men hvorfor har du opp døra mine bak, Kevin? Nei, nå gikk du opp! Nei, vet du hva, jeg skjønner ingenting. HAK! Garage-porten og døra mine bak! Ja, ja, jeg skal ta opp porten her. Du er så gæren, Atte. Gæren, nei! Nei, du driver meg for noe! Sånn, ja. Det er lenge siden, men... Sitt i ro! Ja, jeg skal si deg i ro. Skal vi se her, da. Herregud, ass. Det er feil vei. Nei, det var det ikke. Nei. Hei! Du, slapp av, da. Jeg har full kontroll i, da. Jens Petrus. Jeg skal ysta Jens. Nei, så her har det kommet utstyr, ja. Jeg er veldig fornøyd med rumballepressa jeg fikk, da. Der inne. Fått helt ny, du, da. Ja, se på den. Den var flaks. Er ikke denne alt kul? Pinnen? Ja. Hva er det for noe? Hva er det? En presse, ja. Ja. Og så kom det litt sånn, jeg har ikke gravd dypt i lommeboka med da når jeg kjøpte grasutstyr, for jeg har ikke så store grav. Kom hit. Du driver med på det. Se på taket her. Se på, se på. Mhm. Ikke stå på den, jeg så på den. Gå ned, Tom! Din gærning. Tom, får du ikke gå på den. Kevin! Hør da. Du bråker, ass. Ah, ja, hva er planen din i dag, da? Se på graset. Se her, en gammel hvit. Hva er det for noe? Gammel møkk! Se på herva mi, da. Ja, der, ja. Det var større, i hvert fall. Med plank. Dosemendler. Dosemendler. Ja, hvis du skal vite min plan, så er det sånn at...
for at jeg skulle komme meg hit i dag, så har jeg sprunget, vet du, som den atletiske typen jeg med ordentlige muskler og ordentlig fart i beina. Fy flate, ass. Jeg sprang hele veien hjemmefra bort hit. Det gjorde du. Og så, alle husker at siste episode så lå jo bilen min og vaka i grøften. Så jeg vil gjerne ha en ny bil, så jeg har snakket litt med en fyr på mobilen her, og jeg skal dra og se på bilen, ass, tenkte jeg. Så hvis du kan kjøre meg, det har vært veldig snilt for deg. Ja. Din avling. Du avling. Du hoppa inn hos meg på siden ja. Mi, du da. Ja, jeg klemmer over føtten din igjen da. Ja, det er bare å kjøre på det. Det skal jeg gjøre. Skal jeg vise deg en skikkelig tøff bil jeg har fått fnatten, nei. Hæ, fnatten faktisk fått fatt over. Fått fnatten over den bilen igjen da. Det har du da. Men du vet, jeg har begynt med det, og driver og trener på det, og det tror jeg folk vil sette pris på. Jeg trener ja, kjøre på å kjøre ordentlig, og ikke kjøre så fort. Ja. Det heter ikke ordentlig, det heter ordentlig. Å ja, det var det det heter, ja. Ja. Ja, altså det har jeg glemt. Det er jo beklagelig at jeg har glemt, da. Men jeg har fått nytt grisefjøs. Ja. Men det skal vi ta en titt på etterpå i dag. Det humper nyra mi. Ned til høyre, eller? Du skal til høyre. Ja. Ja, ja, det var høyre, ja, lol. Og du, gæren. Osten, jeg fikk lappen. Når det er vanskelig med høyre og venstre, er et under for alle sammen. Denne vegen her er ikke god, altså. Nei, det er ikke sjåføren heller. Det? Hvor plass for... Hva skjer her? Skjer ingenting her. Jo! Der, ja, i det fisk, altså! Ja, men at... Jeg fikk noe voldsomt med flame drops. Jeg fikk en voldsomt med hopp, tydeligvis. Nå skal du ned til første til venstre her. Hva skjer her? Ja, jeg skal rolle. Du glemte å blinke, da. Der ga det seg. Høgge og bremsen gjorde, da. Hva er det som skjedde der? Det vet ikke jeg. Sorry, folkens. Nå var jo siste episode, den var jo bare bra. Nå var det bare tull igjen. Jeg kan ikke fatte et av dere der. Ivar! Nei, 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 nei. Er det den der? Ja. Åh, se på den fargen, da. Han er rau. Otarut, svart speil. Åh. Ja. Ja, jeg får gå inn da og snakke med han der, duden. Jeg gjør det. Hva er det du driver med nå? Handla bil! Fy flate, har du gjort det? Ja, jeg har det. Dæmen. Ja, ja. Da får jeg si gratulere, da. Jo, vær så god. Hva slår du huet ditt tørst under nakkeputa? Fordi jeg har så veldig tjukt og flott hår. Ja. Ja, nei, men skal vi reise opp til meg og se på herligheten? Ja, det er åker i vei. Det skal ikke være noe åker i vei her, nei. Åh. Nei, jeg bare sånn, ja. Fløtte, Thor. Du er gæren! Nei, det er ikke flombelysning bak det, Amir. Ja. Nei, men jeg skal reise opp med, og så bare se oss med det. Villmannskjøring. Hva er det piper over nå? Det er ikke løv å kjøre i over 60 på min gal. Nei, jeg kjørte bare 190. Ja, akkurat. Du er gæren, du også. Nei, det gikk så fint, så. Nei, det gjorde det ikke. Kan vi gå og se på fjøs? Ja, det kan vi gjøre. Rådyr, gå vekk. De kan ha sett det fjøset her før, da. Men det er ikke så farlig, egentlig. Nei. Nøye. Du har hatt opp porten min, du da, Kevin! Nei, jeg tror ikke det. Jo, din skråladass, jeg ser deg. Nei, jeg tror ikke det. Og så har jeg fått opp silo. Se, det er faktisk ikke langt å kjøre og hente mat til grisen for å gi inn. Endelig har Thor skjønt noe i livet. Så her, har du hatt opp portdaten på grisefjøset mitt også, din gamle... Ikke luft så mye, Thor. Fis! Ja, det ble det grisefjøset her, fordi at jeg synes dette her er egentlig veldig kurant, kurant størrelse og alt. Så det eneste jeg mangler å få opp noe en sånn der, ja, møkjabinge for tørr møkk, da. Sånn. Så
så blir det bra. Så då är det egentligen bara att vänta på att möjligheten att den ska byse till det mesta är nog. Men kan ju ta en liten springetur till mig. Kom. Flott, jag måste ta lyset först på den maskinen eller på bygget. För men man finner ut hur långt har rundballen min kommer för hvis rundballen min är färdig gjära. Så kunde jag stöle egentligen lite höjt till dig. Nej, du har bara Nej, du har höj. Ja, höj jag. Ja. Ska man se, jogger det langt i rumballen. Ja, rumballen. Her blir det jo så kyden kan gå fritt med her da. Det blir kult. Hvor du ennå? Jeg tok snarvei gjennom skaven. Jeg vel rett på meg, tror jeg. Jeg ser det. Snarveg og snarveg for blomkål. 70, nei, det står ikke. Kutt opp. Den er ferdig da. Det er en. Ikke kutt opp! Nei, jeg skal ikke kutte opp, tror du det gære, eller? Ja, nei, men da det greit, da. Kutt opp alle! Ja, jeg vet det sto det. Åh. Nei, men da det greit, da. Da har vi rumballer, da. Vi har rumballer. Da kan jo vi... Har vi sådd her? Ja. Hvorfor har vi satt rumballen der vi har sådd? Hvor dumme går det å være, da? Ja, nei, men... Vi kjører over det. Såddning har tålet det. Ikke min såing. Nå, no, åh, nei. Det var gøy til å være jeg som sådde, da. Nei, det var det vel ikke. Nå ble det kjappere enn det. Din fjert, ass. Nei, men da er det greit, da. Da kan vi jo faktisk ta en plan. Og plan, hva du har juksa med nå, da. Jeg gjorde ingenting. Du har teleportert deg selv, du, nå. Nei, jeg er rett bak ræva di. Å, ja. Ja, nei, men da kan vi gjøre en liten plan i dag. Det er kanskje å få inn noen kyr. Vi behøver ikke ha en så voldsomt mange. Jeg må jo høre om det er kanlevere, da. Det er jo en ting. Ja, gjør det. Ja, men da skal vi ta en telefon, en to. Og så må jeg ha butikkmann å ringe til. For jeg må ha liksom blander TMR. Og så bla bla bla. Og så må jeg, ja, jeg må ha kraftmjøl. Det trenger du. Ja, nei, men da. Vi se oss snart. Sånn, da er vi plutselig borte hos en Kevin. Yes. Tenker de kan sikkert være de kan dåse meg eller drive med noe. Nå lager vi høy. Jeg har bestilt dyr. Det kommer ikke i dag, dessverre. Men det vi kan gjøre nå i dag er i hvert fall å lage høy, så har vi høy og rumball. Og da er det jo egentlig innenfor å ta imot. Så det blir bra. Så det blir presset, fordi da kan jeg ta en andel, og Kevin en andel, og så får han opp til meg da, når jeg får høy. Vi må jo lage høy når ikke jeg hadde høy likevel. Ja, for han hadde gras. Yes. Det kan jeg tenke meg at du kan sikkert hukse det, for du pleier jo å hukse bedre enn hus. Ja, det er rart. Så da, ja da, men det er greit nok, det er å gjøre litt feil. Ja, ja. Nå skal jeg kjøre Lamborghini nå. Ja, du tok den, du. Ja. Jeg var så lei til å kjøre den og versle casen din. Ja. Du har kjørt ned i grøfta her, du da, Kevin. Jeg vet det da. Og det skal bli spennende når man skal rake sammen det der. Rakrør. Lakshue. Det er du. Nei, det er deg, det. Som du kan se... Alt han har klyst frem til nå, det tok jeg en jass. Ja, men jeg kan utnytte situasjonen maks, jeg. Jeg kan spre dette, så kan jeg sette raka på casen, og så kan jeg først spre, og så raker jeg, og så presser jeg, og så sprer jeg, og så raker jeg, og så driver på lekk. Å ja da. Du kjører så fort i dag, Kevin! Jeg er rask i det forhold til deg. Det er utstyret ditt i kjøret, så. Det er som før, det er det å gjøre, ikke utstyret. Åh. Men ja, vi har funnet ut og litt ting i dag. Har vi ting? Ja. Dette kommer garantert til å være i spørsmål i kommentarfeltet, og det kommer vel til å være der fra første episode, for da burde det skje første episode, og det er det rare som skjer borte hos meg. Som kom i stad når de ikke var med å kjøre bil. Det kom når de kjørte traktor. Den leggen. Legg.
det er et problem. Hvis, altså jeg skal teste et par ting. Hvis det nå er slik at den laggen vil ta totalt overhånd, så ser ikke jeg for meg at akkurat her er plassen vi kan være lengst. Nei. Så må vi få bare se da, men jeg bare sier ifra, for hvis de kan da plutselig ser ut på en annen plass, så vet jeg ikke hvorfor. For nå har vi vel kommet såpass langt i YouTube-verden at lag er vel noe vi ikke vil ha. Ja, spille med lag, det gidder vi ikke, altså. Nei, for jeg ser det er en spesiell veg på mappet jeg ser, når jeg ser den vegen, da begynner det å lagge. Så jeg vet ikke hvor det er for noe hver gang. Ja, veldig rart. Ja. Så, det kan være skygger da, som er problemet. Det er det med å ta den nesten, ja, siden du har laggen, ikke jeg. Ja. Så man skal teste ut litt, så ikke ta dem for sånn sikkerhet at man skal flytte. Men hvis det blir vedvarende, så må vi det, dessverre. Ja. Må vi. Jep. Så da får vi se. Thor har en gæren mus. Ja, han har en gæren datamus. Nå begynte jeg å lure på det her. Hva? Å, du sier så mye rart, du vet at du ikke har det. Jo. Ja. Ja, nei, men vi må fortsette med, og så gjør vi ferdig dette her, og så se oss med når vi begynner å legge sammen og presse bunter, tenker jeg. Sånn, folkens. Da er vi endelig over på presse bunt. Å, jogge pressen kjapt, denne her, da. Nei, men i alle land. Den var jo lynrask, da. Jeg presser i 17, er det ikke det? Oi, såpass. Ja, ja det visste jeg ikke. Ja, men det er bra det. Ingenting er bedre det. Men siden vi driver og presser og sånn, så skal jeg fortelle deg en historie da. Så kan Tove legge på sånn der historiemusikk. Det kan du gjøre. Det var en gang to mennesker ute på et jorde, hvor den ene var nok så senil, og han andre var mer oppegående. Det var slik at han som var oppegående var han som drev og ranket gras. Mens han mer senile og litt mer utenforstående for samfunnet, det med pressing av bunt. Og hvem som kom videre i samfunnet som individ, det finner man ganske enkelt ut ved å se på den oppegående og mot den senile. Du er søppeldass! Åh, for noe tull, altså. Jeg vet du prater 90% av tida var piss, men det der tok og slo alle kaker. Nei, nei, nei. Åh, verre pisspreik har jeg ikke hørt. Det verste er at det er ikke pisspreik heller. Jo, det er det, vet du. Det er så sant som det kan få blitt. Nei, det er så feil som det kan få blitt. Åh, gud av meg. Jeg har så god fantasi. Jeg har ikke svingt på traktoren min til å kjøre her, ja. Nei, det har du ikke. Men det blir feite bunter. Feite bunter, ja. Fat balls. Nå kommer vi på den felles kjøpereklame. Hå? Ja. Far min sa alltid at det er viktig å ta vare på ballene sine. Åja. Tenk på at det var reklame. Ja, tenk på det. Oi, sånn. Ja, tenk på det. Nå er det sånn voice crack i dag. Det er en liten voice crack, faktisk. Skal man se hvordan dette er i bæreveggen, da. Hvor mange bunn tipper du det blir, Kevin? 1, 2, 3, 3 ganger 5,5 kvadratroten av 9 pluss x oppi annen. Jeg tror kanskje det blir 15. 15? Men da er jeg kanskje veldig optimistisk, men kanskje. Ja. Jeg tipper 12? Oi, sånn. Der, ja. Satt og så på andre ting, jeg da. Ikke kjør i pressa mi! Å, du så på karrelleren din i traktoren min, du da. Nå må jeg slå deg i huet med treskoen min. Jeg er ikke jeg her på duren! Hva du driver med for noe? Gassa feil vei. Sånn. Oi, se på den dumpa jeg gjorde her, det har ikke jeg sett før nå. Se på det her. Du har jo kjørt inn mange ganger i dag. Nei, ikke jeg. Jo. Vær så. Å, det er en smertefull dag å se på Thor og Kevins naboserie i dag. Er det så ille for deg?
Eller på skjermen? Nei, nå tenkte jeg bare på oppførsel til huset. Å ja, jeg trodde du mente at det var mye lag og drit. Å ja, nei da, laggen er der, men ikke nå da. Nå når jeg ser den retningen jeg gjør nå, så er alt helt perfekt. 60 faste og ingen problem. Ja. Det er den andre retningen som er problemet. Det kan jeg lage sanger, vet du. 60 faste og ikke noe problem. Hva kan man gjøre når man er så pen? Jo, da kan man dra ned og spise sten. Du har ikke tenner inne pene etterpå, i hvert fall. Nei, da får du sånne der steintenner. Steinbitt. Åh, jeg er så morsom. I hate my life as a farmer, vi to. Skal aldri spille med deg igjen. Jeg skal legge opp. Det er så bra gjort av meg. Jeg kunne ha dynge dumme vitser på deg. Du som driver og sender dumme vitser opp til meg. Det som er mest sant er at jeg er så atletisk. Nei, det er så feil. Som jeg sa på starten av episode. Det er så feil. Når de ikke han ser dette. Det har vi jo helt glemt. Men når de ikke han ser dette. Så har de ikke han sett Kevin sin helg opp hos meg. Ja, ja, ja. Så da har de ikke han jo fått sett at ikke han er den atletiske muskelen. Ja, jeg er atletisk. Som han sitter her og babler om. Han ser ut som en pakke med tannpirker. Balla ruller! Hæ? Balla driver og ruller nedover her. Har du kjørt på den da, da? Nei, jeg dro deg før jeg kom. Ja, det ser du når jeg kommer. Ja, er sant det da. Vi skal se da, Kevin. Skal det, ja. Sånn. Nei, nå, det ble nesten en bunt til. Nå er det, men datoen i dag, det er 7. mars. Nei, det er 8. mars i dag. Ja. Og til Thor da, så kan jeg fortelle deg at har du hørt den vitsen om han som ikke tålte marsvin? Så han måtte drikke vin i resten av året. Kevin! Ja. Den var dårligere enn steinbitt. Nei! Ja, det var... Det var jo klasse, det jeg fortalte da. Det var jo ren klasse. Nei, det var det absolutt ikke. Jeg har bare... Ja. Jeg har bare bra vitser, jeg. Se der, ja, du har dyttet den bunten du har. Jeg ser deg, da. Jeg har ikke dyttet den, det er vært sånn. Jeg skal filme min egen skjerm og sende til deg. Nei, da hadde du bytt... Da hadde du bytt sinnet, for da hadde du også fått legg, da. Jo, siden du sa at jeg har sett videoene oppe hos Thor, så kan jeg fortelle dere at dere som ikke har møtt Thor på ekte, så er han ekstremt senil. Du skal rete lenge til folk som ikke husker min enn han, ass. Herregud, ass. Glemmer jeg seg selv, da. Man må nesten bli passet på hele tiden. Det gjør ikke det, da. Det gjør! Det? Ja. Skal jeg komme og... Ja. Nei. Den treskoen som vi pratet på, den er lavet. Ja, den treskoen, ja. Begynn å plukke bunt du nå, din sengelige gamle... Jeg er ikke ferdig med å spre ut driten min! Å nei! Da er jeg ferdig. Sånn. Kjører vi her da. Skal vi se her da. Hva skal jeg gjøre nå? Nei, nå kan du samle buntene. Åh, mamma mia bor oppe i pizzeria land, ass. Så kan du sette deg i... Ja, det jeg skal ha. Kan du sette opp den der lowbed-hengeren din? Jeg må alltid jobbe så mye, jeg blir så sliten fysisk og mentalt med Thor. Du er med en fin sopp. Ja, så jeg skal drive og stable, ja, så på helling. På helling? Nei, vent, jeg kan jo bare flytte hele marsjen, jeg glemte. Ja. Så kan du bare stable opp på veggen der, så står jo lastebilen din flatt. Nei, han sto på helling, han da. Nåja. Sånn, jeg kjører tvers gjennom. Nei, datter! Hvor kom det fra? Åh, ja. Nei, men folkens, de kan se hva det er de ender med. Vi skal fortsette, altså bare se oss med snart. Au! Du, joksemaker! Hva er det? Kevin har jokset med laset sitt. Dumstert. Ja, hvor mange bunt ble det? Eneste du jokser med er størrelser. 13. 14! 13!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Det er 13 oppe her i hvert fall da. Hæ? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, det er 8 nå. Hæ? Hva er det du sier for noe? Jo, det er 14 som jeg har sagt hele tiden, hva er det snakker du? Du er så styrte, vet du. Nei, å nei, å nei, å nei. Ja, hun driver med det veg nedpå da, din gamle sjark. Ja, men jeg skal hente noe også da, ta den bort til deg. Hvor du skal hente da? Bilen min! Skal du ha den med den bak på lastebilen? Ja! Ja, så kan du vente deg og se på det lasses da. Ja, gjør det. Sulatten deg, sulatte, jeg rygger med bilen min, yeah, yeah, yeah. Jo, jeg er glad for at det var ikke jeg som slo her og klarte å dette ned i den dumme grøfta di. Gjorde du det? Nei, at jeg ikke gjorde det. Ja, det er bra det. Glønner med han. Og så skal jeg ikke få se den der sabla fartsumpen til Kevin i dag. Åh. Det er ikke noe gærent med den. Jo, den er noe dass-greier. Nei, nei, nei. Du sier så mye rart. Men jeg kom på deg, men vi har jo litt å gjøre med jorder også, men da. Pløye opp og få sådd vete, mais og sånne ting. Ja. Sant. Sånn, ja, den bilen der kommer til å dette av ta. Nei, jeg har festet den. Kjempegodt. Ja, nei, som har, har ting vi kan ordne opp i. Så jeg er ikke arbeidsledig fremover. Det er bare det at jeg bare sier det dønn eller som det, at nå har det skjedd litt mye her hos meg. Så de siste dagene så har jeg ikke fått tatt kontroll på ting, så når jeg kom på innspilling i dag så har det vært litt sånn spredt og hva jeg huksa på som var gjort og ikke. Ja, det er ikke så rart. For ja, akkurat den ene tingen, det kan jeg fortelle, sånn ja, det kan jeg fortelle de kan. De kan alle hukser kameraten min, han Erik, han har dessverre hatt et arbeidsuheld. Så han er på sykehuset, så jeg har vært borte der og gjort til og slik at det ting skal ordne seg da, mens han er der. Hva kjører du så sakte nå? Jeg har gassen i bånd. Det bare tar tid å bygge fart. Jeg så den hengeren din, flaug. Ja. Så har det vært litt annet, men det velger jeg jo ikke prate om her. Så, men ja. Så neste gang, eller den gangen her nå, og så... Det var to med for tid til i dag da, tid til denne veien til, tror jeg. Wow. Det finner noe ut. Kanskje. Men i hvert fall, ja. En av de neste gangene du kan se ut, så er det tilbake satt til normalt. Så jeg bare beklager hvis det har vært litt sånn hakket og spredt og litt, kanskje litt sånn rar stemning i dag. Men i stedet for å sitte her og prate, så skal vi komme oss opp at dette bilen hans tås, lover jeg. Jeg starter opp takkalt. Nei. Jo, det gjør jeg det. Ja da, ja da, ja. Vi kommer oss opp at. Etter hvert. Men skal lastebilen din stå her den nå, ettersom du tok med deg bilen, eller? Ja, her. Fy forlåte. Åh, du har så mye rart, føler du ikke vet. Nei, ikke noe motorsager. Ja, vent da, jeg tror ikke jeg er feil. Ja! Nei! Let my light be, you fjertel. Nei, ikke gasshus i hel. Du må ta på lyset på soverommet her, Børte. Ja. Yes, nei, men da, nei, slå han på. Vent da. Jeg slår over fingrene. Ja, nei, men da, skulle vi etter å si. Har vi fått gjort noe i dag? Ja. Slekk passe i dag, egentlig, kanskje? Ja, kan si det. Men det er bedre enn ingenting. Ja. Men neste gang, da skal jeg ha lagt en god plan. Det kommer litt mer neste gang. Og så skal jeg planlegge inntak for gris, og så kommer det jo selvsagt kyr som jeg skal begynne å fore, og så skal jeg og Kevin ut på det jordet med sodden, vi skal snikkere. For det første skal vi gjerde inn den lappen, og så skal vi sette opp, opp til drikkekar og foring til dyra ute der. For da tenker jeg at sommerhalvåret så skal jeg få gå baki der, når vinteren begynner å melde sin ankomst, skal jeg få komme ned i fjøset. Oi, oi, oi. Ja, ja. De må jo starte i fjøset da, og bli flyttet ut. Vi blir jo ikke ferdig med snikkering i morgen. Jipp. Det er dritlangt å gjøre det. Neida, det tar 2 minutter. Jo. Men i hvert fall, uansett da, så blir det moro.
så blir det bare slekk fremover, så får man se hva som skjer. Det er jo litt forskjellig som skal komme to ting, ikke bare utstyr, men det skal jo være litt annerledes inn her, så man får se hva tid det kommer. Og ja da. Så det, nei men da, på en enkel dag gjør meg en enkel avslutning. Kevin, si farvel. Ha det bra. Yes, yes, fram til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra. Jeg kjærer lyset mitt.